kan vel på mange måter si at jeg var en håpløs kriminell og en dårlig narkoman. Rusen holdt på å ta livet av meg. Jeg holdt på å ta livet av meg selv. Og på slutten så ønsket jeg ikke å leve lenger. Jeg har med 2 stykker fra medvandrerne. Så det å erfare og oppleve det her sammen med disse gutta, det er jo helt rått. Hva tenker du om forholdene? Det er bra snø faktisk. Det er liksom pluss og minus om hverandre nå, så litt skareforhold er lov å håpe på. Da får vi god glipp av pulkene. Så det blir litt vind. Men det er bare moro. Da får gutta opplevd alt vidda har å by på. For jeg tror det blir 2 dager med kraftig vind, og så blir det sol etter hvert. Og det blir jo perfekt. Helt standard finsevær. Jeg synes det blir godt bare å starte. Jeg har et smil inni jakka her, på lur. Og jeg er spent på natta. Da var vi i gang. Det er så deilig å være ute i litt ruskevær. Og få litt is i neseborene. Det er bra altså. En god start på en lang kveld ute i natta. Får du i deg nå? Ja, det gjør det. Hvordan går det med deg i dag, Lars? Vet du, nå er det et helvete. Ja, det er det. Ja, det er det. Hvordan har det gått da? Hva har skjedd i dag? Nei, vi har gått ganske langt da. Og det er storm. Så det er ganske tungt. Det er rett og slett en krevende dag, både fysisk og mentalt. Alt blir vanskeligere, alt blir fullt av snø, alt er vått, det er lettere å fryse. Men gutta har et enormt pågangsmot i dag. Det er fantastisk å se, altså. De får virkelig testet seg mot elementet i dag. Ok, nå er det 17. mai. Good morning. Good morning. Hello. Hello, Norway. Hello. Gratulerer med dagen, da. Gratulerer med dagen. Yes. Hipp, hipp. Hurra! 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 Nå er det smooth vær. Nå leverer Hardangervidda på sitt beste. Startet med storm. Litt ruskete vær, tungt føre. Noen som synes dette var kaldt og jævlig, men nå smiler alle. Det er de beste forholdene du kan ha. Snøen er perfekt. Sola skinner. Blå himmel. Nå koser vi oss.
Det er sånn man skal feire 17. mai. Ja, akkurat sånn. For en dag. Koser du deg nå, eller? Ja, det overgår å kose seg, dette. Tryner han skikkelig, eller? Ja, han får ikke kolbete. Går bra med deg? Du kjørte ned bratta, ja? Jeg ba deg kjøre til. Nei, du skulle holde venstre. Var det jeg sa? Men faen, draget ditt holdt jo. Det er helt utrolig, det har ikke knekt. Du tok jo en salto her. Ja, det er et mirakel. Jeg tror den har overlevd det draget. Altså, du var på vei ut der da når vi begynte å kjøre, og derfor jeg skreik så jævlig etter deg. Da hadde du brukket beina, altså. Hoppa du, eller? Ja. Hoppa, ja. Jeg tok ut den saltoen. Jeg så ikke ikke komme i det hele tatt. Du må følge... Han der er lagføreren. Følge systemet. Men du var på vei ut der når du kjørte i stad, og derfor jeg ropte så jævlig etter deg. Det har vært jævla dritt. Der hadde du slått deg noe så jævlig. Da har vi forlatt Kresja og kommet oss til Hallene. Så nå skal vi ned i bratte bakkene til riksvei 7. Ja, deilig! Helle! Ja, nei, jeg hadde litt motgang selv i dag. Det har vært litt tungt. Lugga festet seg så mye snø under skien. Men i de makkene her så løsnet det. Jeg fikk litt gli, så kommer jeg over åsen her da. Skjer dere her. Pell, Thomas snakket om baki her, som er 4 mil unna. Og du ser lenger inn det sier litt om, og det er bare... Jeg får frysninger, og det er ikke for at det er kaldt, for å si det sånn. Det her er sånt vi går for, og lever for. Fy faen. Ja, gutta! Vi har fått en perfekt oppbygning. Startet med drittvær. Full storm på Finse. Noen måtte grave veldig dypt, og så kom det noen solskinnsdager nå, hvor flyten går mye bedre. Folk går seg i form. Folk begynner å kjenne litt på kroppen her og der, men det hører jo med. Litt sånn gnagsår og sånn. Så ligger vi godt an. Vi er på Besso, og ligger faktisk litt foran skjema, sånn i forhold til hva jeg har tenkt i huet. Så det er bra. Da er det bare å utnytte de gode dagene, hvor vi har god snø og bra vær, så du kanskje kan slippe opp litt på slutten. Det er bare å gi gass. Gutta krutt! Gutta krutt! Kul å være på tur med. Du må ta kappen! Den her mestringsruta her, det er power. Det her er motivasjonen han fant opp i fjellet her. Den kommer han til å ta med hjem og bruke i hverdagen. Så det her er, og det kommer han til å kjenne på når han kommer hjem.
Ja. Da, karer. Da passerte vi 3 mil. Fett. Det må man si. Her var det å sitte det, Lars. Trodde du at du skulle klare 3 mil for et par dager siden? Nei, aldri i verden. Det er helt rått. Har du noen gang gått 3 mil på ski før? Nei. Og nå gjør du det med pulk. Men nå gjør jeg det med pulk, ja. Faen, du har levert i dag, ja? Du, gi meg en five. Da har vi startet på Finse på lørdag. Jeg har aldri trodd at du skulle gå 30 kilometer over den jævla fjellhaugen her. Nei, vet du hva, det trodde jeg ikke jeg heller. Men må bare... Du sitter inni her. Ja, det er huet. Sitt mellom ørene. Det ble litt negativt da, men så... Hvordan klarte du å løfte deg opp fra det? Hva var det som Nei, jeg gjorde tenkte at du... bare jeg må være en glad mann, og så bare gikk jeg videre. Det var så enkelt? Ja. Ja. Nei, det hjelper jo ikke å sutre. Prøvde å... Så jeg måtte bare gå ut. Jeg skjønte det at faen, jeg er jo på et paradis, og så skal jeg være negativ. Ikke sant? Det går ikke. Du er i de fineste omgivelsene du kunne være i der og da. Så er du litt sliten fysisk, men det er bare en bagatell som du glemmer når du kommer hjem nå. Så er det jo det du husker, at du gikk i det fineste terrenget, hadde fjellene rundt deg, kveldssola, supert snøføre. Vi har vært utrolig heldige med snøføre i dag. Så nei, det er ikke noe å klage over. Det er bare å gi gass, ass. Fy fader. Det er bra. Jau! Det har vært veldig mange utfordringer på denne turen her, og det er veldig mye av det som jeg kommer til å ta med meg videre. Som kan hjelpe meg i det å holde meg rusfri også, faktisk.